Ja, jeg heter Henrik Askvik. Jeg har dessverre akkurat fylt 50 år. Og jeg er født og oppvokst på Askvik utenfor Os. Nesten født i båt. Jeg har både mor og far som har vært båtbygger, og ja, det har vært livet mitt òg. Ja, nå er vi i Solheimsviken i Bergen, og nå er vi på den tradisjonsrike båtutstillingen her som heter Dra til sjøs. Og den har vært en veldig god utstilling for Bergens maritim virksomhet. Alltid koselig å være her. Hva knytter meg til båtlivet? Det kan jeg si. Det er jo litt over å være født i fjæresteinene da. Født og oppvokst med båt og båtproduksjon og alt det der. Så det, for meg er det blitt en livsstil, like mye som et yrke. Så ja, det er ikke mange timer i døgnet ikke jeg tenker på båt i en eller annen setting eller form. Ja, båtmerket det er Askeladden, og det er tradisjonsrikt norsk fabrikat. Ja, vi fikk jo en henvendelse her tidlig på vinteren og tenkte at dette hørtes spennende ut. Og båten var jo nesten ikke tørr og ute av formen, men vi hadde kjørt den og skjønte ganske fort at vi hadde fått fram en veldig bra båt. Du vet, 8 meter er ikke store båten når du skal seile hele norskekysten. Så man er avhengig av at det var en vellykka 8 meter, og det har det blitt. Så jeg synes det er veldig spennende og litt stolt over at dere velger å ta turen i en såpass liten båt. Jeg liker meg veldig godt på Austevoll, og også i Bømlo. Tusenvis av øyer, og selv om jeg er født og oppvokst her og har vært utrolig mye i båt, så er det sånn at jeg kan fremdeles finne nye sund og nye øyer og nye plasser i livet som aldri har vært på. Det tar et liv å finne ut av Austevoll og Bømlo. Hvor langt er det herfra? Ja, for meg så til Austevoll så er det jo ikke mer enn i en sånn båt som vi sitter i nå, så er det jo opp til et kvarter, så jeg er i Austevoll, og da er det bare øyer og sund helt til du kommer til Haugesund.